Hvert år blir det revet og kastet 50 000 tonn med teglstein i Norge. Selv om mye av dette kunne og burde vært brukt på nytt. Det er energikrevende å lage ny teglstein, og teglen blir ofte fraktet over lange distanser. Et rive- og byggeprosjekt på Helsfyr, sentralt i Oslo, gir håp om at lønnsom ombruk i stor skala er fullt mulig. Vi må bare evne å tenke litt nytt og snu en rutine. Nå er vi på Fredrik Selmers vei 2. Her har vi på å sanere og klargjøre for riving. Når innvendig sanering er ferdig, og store mengder teppefliser, toalett og elektriske installasjoner er sendt til ombruk, begynner selve rivingen av Fredrik Selmers vei 2. Men bygget blir revet skånsomt for å ta vare på den dyrebare teglsteinen. Da skal vi bruke en 50-60 tons graver. Begynne oss å flekke ned forsiktig teggelen. Den skal kjøres til Høyne i Østfold. Planen her er at mye til den teggelen skal brukes opp på nybygget som kommer hit. Dere var jo inne på Fredrik Selmer før oss startet jorden og tok noen studier, noen vurderinger på stein. Ja, da gjorde vi et mulighetsstudie for ombruk av murstein. Da tok vi ut et parti med murstein og sendte til labtest for å se hva er disse vesentlige egenskapene i denne mursteinen. Sammen med Høyne og utomhus Østfold Gress blir teglen renset for hånd før den fraktes tilbake igjen til byggeplassen. Målet er at 40% av teglen skal gjenbrukes som hele teglstein. Knust tegl for riveprosessen blir knust enda finere og brukes som underlag for sedumtak. Oss i Aftekom har god kompetanse og god erfaring på gjenbruk og ombruk. Vi skal levere høye sorteringsgrader på prosjektene våre. Det kommer til god planlegging og veldig god utførelse. Så ser vi her prosjektet Fredrik Selmers vei. Det er altså framtidens måte å drive riveprosjekt på.